Det vil automatisk bli en del sånn rumpa som jeg sier som henger etter sånn hala. Og når det blåser da, som det kanskje gjør litt i dag, så får jeg jo rems, ikke sant? Du ser ikke nødvendigvis der og da. Det er ikke å unngå at noe blåser utover og noe fer på avveie. Jeg måtte snart begynne å vurdere å kjøpe meg en ny rundbøypress, eller å gå for denne løsningen hen da. Og da tok jeg kontakt med NLR, Norsk Landbruksrådgivning, og da kom vi fram til at denne løsningen hen, det kostet ikke så veldig mye mer på min gård. Og det er jeg litt opptatt av, at det er mitt regnestykke. På rundbøypressing så kunne jeg holde på både en og to, og kanskje bort i tredje vekka fra vi startet til vi var ferdige med flotten. Nå er alt fli samme dag. Alt her som er i den samme cella er i samme kvalitet. Vi fler graset på dag nummer en, og kjører vi den oppsamlingen av den finsnitteren og vogni på dag nummer to, og kjører inn og legger her da, og får pakket av. Her må du ha en plast oppå for å få kjett, for det er jo essensen i den ensileringen. Men det blir jo helt annet plastforbruk enn det er med rundballer. Det er jo en tynn folie du linjer rundt mange ganger. Så det er stor forskjell på det. Jeg vil tro at det pengene jeg bruker ekstra på ensileringsmiddel, har jeg igjen i melketanken eller på slakteoppgjøret. Fordi om vi er gårdbrukere, så må vi være med på det som kreves på skolen og i fritidsaktiviteter. Og ikke bare at vi må, men jeg synes det starter jo. Og det synes jeg har fått bedre tid til.